Hei alle barna på YouTube, Onkel Dadaf, og i dag skal vi gå inn i Wurmrest Temple. Det er to raids her nede, tror jeg. To forskjellige drager å drepe, så vidt jeg har skjønt. Så der er det en, og her er det en. Her ser det ut som det jobbes på et eller annet. Jeg vet ikke. Skal vi ta den her først, kanskje, for den er nærmest inngangen. Så, ja. Jeg tror det her er bare sånn veldig, to veldig korte bosser, jeg. Så vidt jeg har skjønt. Der er en boss. Nei, vent. Det er fire bosser rundt her. Og så går man inn i midten til slutt, regner med. Vi får se. Jeg har aldri vært her inne før. Faktisk aldri vært her inne før. Så det her blir spennende. Det er kanskje ikke verdens vanskeligste boss der inne, men jeg har undervurdert ting før, jeg, så husker jeg hvordan det gikk. Jeg var da veldig lite gull å få der, da. Og der brenner det. Går det an å gå inn, eller jeg må ta Anta først? Går det an å ri noe her, da? Jeg må også innrømme at jeg ikke vil se ut som en Death Knight, og så rir jeg på den her. Se, der er enda en boss. Ser ut som jeg kan unngå trash her, så hvis jeg kan unngå trash, så unngår jeg trash. Ja. Så bra gikk det. Jeg er en hykler, dere vet det. Jeg legger ikke skjul på det, jeg er stolt av å være en hykler. Hykler pride, sier jeg, altså. Vi skal ha opptog og mye rart. Trash er kjedelig, jeg unngår trash. Unngå så mye trash som overhovedet mulig. Hadde bare vært en boss og en million trash, hadde jeg løpt rett inn til bossen. Hadde jeg hatt sjansen. Bla bla bla, jeg er ond, jeg er slem, jeg er stygg, bla bla bla, alt det der. Men du kommer altså til å dø. Jøss, hva er det her for noe? To? Så hyggelig da! Jeg holdt på å drepe en av dem. Det var flott. Da er flammene der borte slokka. Ok. Da er det neste mann på lista. Er han borti der? Hører å få meg plotte, men jeg vet knapt hvor jeg er. Det er hvor mange år siden jeg har tatt denne zonen her. Dragonblight. Husker et par oppdrag her, og et oppdrag hvor jeg møtte meg selv. Som hadde reist i tid eller annet. Det var kult, for da møtte jeg meg først. Selv fra fremtiden. Og jeg var vanvittig sterk og sånn, og så kom jeg senere og gjorde samme questen, men da møtte jeg meg selv. I fortida, og da var gamle meg ganske svak. Det var en morsom oppdrag. Og så en annen hvor... jo, den svære porten inn til Icecrown skulle åpnes, og så kom Forsaken og dumpa masse gør ned der, og så var det et par karakterer som døde eller noe annet. Husker jeg. Den var kul, og så skulle man til slutt raide Undercity. Det var kanskje den morsomste av dem alle. Det var plutselig hele Undercity, en slags instance, man løp inn med kongen av Stormwind og skulle raide. Det var vanvittig kult. Der kom en boss, ja. Ok, drep alle bossene først, så kommer bossen i min. Det er vel sånn det alltid funker. Se.
Jeg måtte løpe inn i trash. Liker det ikke, men møtte på dem. Sånn, er klar for midten da. Tar vendet trash og jeg skal se. Du har ganske mye liv, du. Men det skal ikke stoppe meg fra å slakte deg. Dø ganske fort, håper jeg. Kan ikke stå midt inne der du spruter ild, da. Hva skjer nå? Ah, der var du. Prøv å gjemme deg, du, da! Nå er jeg et eller annet rosa på siden, etter at jeg klikket på den portalen. Ikke glemme å heale. Det har skjedd før at... Javel. Begynner å heale nå, hvis jeg ikke tar deg i begge høla samtidig. Jeg måtte. Jeg gjør mindre skade, men det kan jeg også bare på grunn av å ha brukt alle cooldownene. Ja, du healer du, din jøk. Hvis du kan heale, kan jeg heale. Kom igjen. Jeg kan klare det her. Ikke før nå. Det er DPS-race, ja. Ha. Så det så. Ikke det beste lute, men ettersom det var et raid til her, så tror jeg tar det også, mens jeg er i gang. Og da får jeg to raids på en episode, nærmest. Og jeg antar at det er tilsvarende kort med fire korte små bosser. Eller jeg... Wow! Witch King har kledd av seg. Artus da. Tenk på barna som ser på! Det er spørsmålstegn her, men det er ingen spørsmålstegn. Ah, de er sikkert oppe på taket. Jeg tar det etterpå. Andre instance-portalen leder meg til... Jep, tydelig tilsvarende størrelse. Bosser. Fire rundt og en i midten. Start med deg, tror jeg. Du ser jo ikke så sterk ut. Åh, shit. Åh, shit. Ok, kanskje jeg burde tatt trashet først. Ja, ja, hvem gjør det? Holy shit. Holy shit. Holy shit. Jeg ser ikke noe. Wow, hva... Det var... Achievements hadde holdt der. Nei, noen heala. Var det jeg som heala? Nei, det var ikke jeg som heala. Nei, det var ikke jeg som heala. Jeg har ikke noe dritt på meg, men det er curse, og det er ikke det jeg får gjort med. Det har aldri vært noe jeg kunne gjort med curse. Er det den korteste instansen noensinne? Sett på den slakta. Var det alle de andre fire bossene som kom? Fire bosser på en gang. Ah, ok. Ses i neste episode, alle barn. God natt.